Så nå så har jeg lyst til å dele noen ord med deg. Og jeg har skrevet en liten overskrift. Det handler om det å drømme, det å stå i tro og holde fast ved Guds løfter. Det er noe som vi må påminne oss selv om igjen og igjen, hele tiden. Og når vi i sted snakket om at vi puster opp lokalene her, og vi har bygd dåpsbasseng og nytt inngangsparti, og vi har fått en mezzanine i kaféen, et nivå til, så er det sånn at alt det der begynte egentlig med en drøm for lenge, lenge siden. Og her i rett før jul så hadde vi et lite overraskelsesbesøk av Jon Tamlag, for de som husker han. Han var daglig leder her frem til 2013. Og ja, da husker han om at jeg drev og snakket om den der mezzanine igjen, og som vi kunne bygge og greie. Men det er noe med å ikke gi slipp på drømmen. Fordi hvis vi gir slipp på drømmene våre, så blir det ikke noe av. Og derfor så er jeg ekstra takknemlig. Fordi at for meg så er det noe en har drømt om, noe en så for sitt indre først, og så tenkte en, dette holder jeg fast ved, og så etter en tid så blir det noe av. Og jeg har lyst til å begynne med å lese fra Salme 126, for der er det noen som hadde drømt i mange, mange år. I 70 år hadde de drømt om å komme tilbake til byen sin, til Jerusalem. Og vi kan lese slik. Da Herren lot Sions bortførte vende tilbake, var vi lik dem som drømmer. Vår munn var full av latter, og vår tunge av jubel. Blant folkeslagene sa de, store ting har Herren gjort med dem. Ja, store ting har Herren gjort med oss, og vi er glade. Før våre bortførte tilbake, Herre, som vannløpene i sør. De som sår med tårer skal høste med jubel. Den som alltid går gråtende ut og bærer såkornet for å så, den skal sannelig komme tilbake med jubel og bære sine kornbånd. Så det vi leser på slutten her, det er at det er en ting er at noen ganger så kan det være at vi sår med tårer. Men da sier skriften at da kan vi få høste med jubel. Så om ting følelsesmessig kan være utfordrende, vanskelige perioder hvor det ser ut som ingenting skjer, og løftene de lar vente på seg, bønnesvarene de lar vente på seg, så er det sånn at da ber vi noen ganger med tårer. Ja, vi gjør det. Men vi vet at vi kommer til å høste med jubelrop, for det blir glede når det vi har drømt om, det vi har sett for oss indre, begynner å skje. Da blir det glede, selv om det koster litt underveis. Og det sto at de var lik den som drømmer. Og det er noe med disse drømmene på innsiden som ikke må dø. Disse visjonene, disse Guds ordene som vi har tro på, som vi løfter frem og proklamerer, de skal leve i vårt indre. Vi skal ha de der levende, for vi vet at Gud er trofast, og hans godhet, den etterjager oss. Og det han sier, det han lover, det som er på hans agenda, det vil bli noe av, selv om det tar litt tid. 70 år tok det, og profeten sa, dere må være her i 70 år. Jeg tror at kanskje noen de mister fokus i de 70 årene. Kanskje noen de mister drømmen og venter aldri tilbake til Jerusalem. Men det var noen som holdt drømmen. Og den dagen drømmen gikk i oppfyllelse, da var det jubel i leiren. Og sånn kan det være i ditt liv, i mitt liv. Så kommer det, det er ulike tider, men vi løfter blikket og så ser vi fremover. Og i forbindelse med disse tankene her, så tok jeg frem en bok. Den heter Bønnesirkler av Mark Butterson. Og han begynner her med å beskrive en som levde på 100-tallet før Jesus kom. Og denne personen heter Huni. Ikke Huni, det er en annen som Kjersti og Erik kjenner. Svigersønnen. Han heter Huni, men dette her er Huni.
Og hun han levde på den tiden, og han var en gudsmann. Og han sier her at på den tiden så var det slik at mange de hadde mistet troen på å høre Gud, for det var så stille. Men hun han hadde ikke mistet tro på at Gud hørte hans ord. Og derfor så var det en periode hvor det var stor hungersnød på grunn av tørke i Israel. Og det så ut som en hel generasjon ville dø ut på grunn av tørken. Men en dag så stilte denne hunden seg midt i landsbyen. Og så tok han den lange stokken sin, og så lagde han en ring rundt seg. Han strekte i sanden en ring. Og så stilte han seg inn i denne ringen. Og så bøyde han sine knæ, og så ropte han ut at jeg blir i denne ringen, Gud, inntil du sender regn. Og så begynte han å be. Og det tok ikke så veldig lang tid før det begynte å regne. Og, men han var ikke fornøyd, for det regnet bare litt. Så da ropte han til Gud der i sin desperasjon og sa, det var ikke slikt regn jeg ba om, Gud. Jeg ba om regn som kunne fylle alle grøfter og mette jordene våre. Og da kom det noe voldsomt med regn, hvor regndråpene var nesten så store som hagel. Det bare strømmet på. Og så ba han igjen. Det var ikke slikt regn jeg ba om, Herre. Jeg ba om et fredfullt, godt og velsignet regn som kunne mette jorden og kunne velsigne oss. Og så kom det dette regnet. Det var denne mannen som trodde på Gud. Han hadde en drøm. Han drømte om at det skulle begynne å regne. Men han gjorde noe mer enn å drømte. Han lot drømmen forenes med bønnen sin. Og det er noe når bønn og drømmer og bønn, det hører i grunn sammen. Og han sier noe interessant i denne boka her. Jeg er sikker på at Tanja selger denne her i bokbutikken. Den heter Bønnesirkler. Men han sier noe som jeg tror vi skal tenke igjennom. Og det er, han sier at på et tidspunkt slutter de fleste av oss å leve utenfor fantasien. Han sier det at hjernen vår, den har jo to halvdeler. Den ene, den har evnen til å drømme, fantasere, det kreative. Men så har vi den motsatte delen, så er det den logiske delen. Som prøver å forstå alt, tenke alt, hvor en og en, det blir alltid to. Og de to delene, vi trenger begge disse to. Men så sier han her, på et tidspunkt så slutter de fleste å leve utifra fantasien, og begynner å leve ut fra hukommelsen. I stedet for å skape fremtiden, begynner vi å gjenta fortiden. I stedet for å leve i tro, lever vi ved logikk. I stedet for å gå etter drømmene våre, slutter vi å sirkle rundt Jeriko. Men det trenger ikke være på denne måten. Hva var det som skjedde i Jeriko? Jo, der var det et helt folk som gikk rundt byen der. Fordi det var noen murer som var til hinder for bønnesvaret. Men Gud ga de instruksjon hva de skulle gjøre. De skulle gå rundt den byen i 6 dager. En gang hver dag. De skulle ikke snakke sammen, de skulle bare gjøre det. På den 7. dagen så skulle de gå 7 ganger rundt muren, og så skulle de blåse i hornene. Så i tro på Guds løfte, i tro på Guds ord, så gjorde de det de fikk beskjed om. De gikk rundt dette hinderet, denne byen, og så ba de inni seg, jeg er sikker på. Bare lengte etter Gud, vi vil ha dette bønnesvaret. Og etter de hadde holdt ut i disse dagene, så gjorde Gud noe med muren. Gud tok bort hinderet. Og det er det som skjer når vi drømmer, når vi ber, så å fortsette å holde troen oppe, så er det Gud, han gjør noe med hinderet. Men bare slutt ikke å be. Slutt ikke å drømme. Fordi at disse drømmer, det er en indre dimensjon, en indre inspirasjon og en indre drivkraft, både til å be og forvente i forhold til fremtiden. For det hjelper oss til å løfte blikket til enhver tid og se fremover. Og det er jo viktig dette året. Vi kan velge, når vi går inn i 2022, så kan vi velge å bare se tilbake
Og det var det vi gjorde i sted, vi så tilbake. Men vi kommer ikke til å endre fremtiden ved å se tilbake. Vi kan ikke gjenta 2021 eller 2020. Nei, 2022, det er et nytt år med nye muligheter. Og hvis vi skal skape nye muligheter, så må vi drømme. Vi må ikke drømme om fortiden, men vi må drømme om fremtiden. Vi må ha Guds drømmer slik at vi kan se fremover og løfte blikket og si hvordan skal disse drømmene oppfylles. Og han sier her at det å drømme store drømmer, det er også en viktig del av dette. Og det er jo slik at når vi drømmer stort, så er det noen som tenker, ja, men det var for voldsomt. Det var det som skjedde med, med David når han kom ned til, til krigen der. Så spurte han liksom, ja, hva får denne som slår i hele denne Goliat? Og da kom eldstebroren og sa det til han, at hvem er det du tror at du er? Kommer du her liksom for bare å få se på oss? Nei, men David, han hadde en drøm. Han hadde en drøm om en fri nasjon. Han så at det er et hinder der som heter Goliat. Men det var en belønning for denne som skulle ta Goliat. Så han så på belønningen. Og så sa han, ok, jeg skal gå imot Goliat. Men det var større enn det han kunne få til. Og derfor er det sånn at jeg tror at Gud, han liker, vi ærer Gud når vi drømmer stort. Fordi at da går du langt utover det vi har evne og i stand til å gjøre. Noen ganger så kan vi oppfylle drømmene selv. Fordi at de er på et nivå hvor det er helt menneskelige drømmer. Jeg drømmer om et nytt hus, jeg drømmer om en ny bil. Jeg drømmer om det, jeg drømmer om det. Men de drømmene, de kan vi oppfylle selv. Det er bare å spare penger og kjøpe seg en bil og kjøpe seg et hus og gjøre de tingene. Men det er noen ting som bare Gud kan gjøre. Og de drømmene, de er store. Og da vet du, jeg er helt avhengig av Gud. Det er sånn at Gud blir ikke fornærmet av store drømmer. Det kan være han blir fornærmet av det motsatte, for da tenker de, er jeg så liten for den personen? Har han så små drømmer? Tror han ikke at jeg er i stand til å gjøre mer enn dette? Vi må ha disse drømmene som er så store, at de sprenger det logiske. De sprenger det fornuftige. De sprenger det som vi er i stand til å få til. Fordi at da sier vi, Gud, vi har forventning til deg. Gud, vi har forventning til at det du har sagt og det du har lovt, det er du også i stand til å gjøre. For noen år siden så hørte jeg på en som heter Tommy Barnett. Han var 75 år på den tiden, og han var blitt spurt om det var noe han angret på når han så tilbake. Han hadde stått i tjeneste i alle disse årene, sett menigheter vokse. Han hadde startet det som heter Dream Center i Los Angeles. Et svære bygge som de kjøpte der borte. Og på mange måter så var det veldig store ting han hadde vært med på. Og så sier han, det er to ting jeg angrer på, sa han. Det var at jeg ikke drømte større. Og at jeg ikke tok større risiko. Så jeg vet ikke hva du tenker på når du er 75. Kanskje det er det at du en vil ha angre på at en ikke drømte større, tok større risiko. Men jeg tror det er noe med denne drivkraften i det å drømme om fremtiden. Drømme om det umulige. Og det er jo sånn at noen ganger så tar ting tid. Men det er det å ikke gi opp selv om drømmen uteblir, eller drømmen venter på seg. Men fortsette å elske Gud, og fortsette å drømme, fortsette å be, fortsette å forvente. Og vi har et eksempel fra Hebreerbrevet, kapittel 6. Der kan vi slå opp i Hebreerbrevet 6. I kapittel i vers 13 der, så står det at Gud ga Abraham løftet til Abraham og sverget han ved seg selv, siden han ikke hadde noen større å sverge ved. Og han sa, sannelig, jeg vil rikelig velsigne deg og rikelig mangfoldiggjøre deg.
Dette var jo på et tidspunkt hvor Abraham ikke hadde noen sønn. Men han hadde et løfte fra Gud. Og det tok 25 år. Og vi tenker, når ikke det skjer noe på 5 år, da, ja ok, dette ble ikke noe av, så da legger vi det vekk. Men her er Abraham, 25 år. Karen var jo en voksen mann, han var 80 år. 90 år var han vel på, før han fikk drømmen oppfylt. Men han var 75, tror jeg, når han fikk løfte. Men det står at etter at han tålmodig hadde holdt ut og oppnådd det som var sagt i løftet. Oppnådde han det som var sagt i løftet. Det var to ting. Det var tro og utholdenhet som gjorde at han fikk del i løftet. Og jeg har med meg Per Ove her. Og er det sånn, Per Ove, at du òg har noen ganger måttet vente på at ting skal gå i oppfyllelse? Eller bare skjer det, bare du knipser med fingeren? Ja, skulle gjerne vært sånn, tenker vi. Men det er klart at det er mange ting som egentlig som jeg drømte om da jeg var en ung mann, som jeg begynner å se oppfyllelsen av i dag. Men det har levd i meg alle disse årene, da. Og så jeg bare begynte å se litt av det som jeg drømmer om. Ja. Nei, for vi ser jo her i samme kapittel i vers 11. Egentlig fra vers 10 der. Ja, altså, det står jo det at Gud er ikke urettferdig, så han skulle glemme deres arbeid i kjærlighet, som dere har vist overfor hans navn ved at dere har tjent de hellige og ennå tjener dem. Og vi ønsker at hver enkelt av dere viser den samme iver for håpets fulle visshet helt til det siste, står det. Så dere ikke blir sløve, men er etterfølgere av dem som arver løftene ved tro og tålmodighet. Så det var jo noe med, altså Abraham fikk jo da oppleve at Isak kom. Men fullheten av løftene gitt til Abraham, det opplevde ikke han sjøl, men det ble gitt videre til Isak. Og igjen videre til Jakob og de kommende generasjonene. Så han hadde et mye større perspektiv enn bare sin egen levetid. Og det tenker jeg er viktig at vi også, når vi lever i tro og drømmer, så må vi se lenger enn bare vårt eget. Ja, og det er vel litt det Paulus er inne på når han i 2. Korinterbrev kapittel 4, vers 17-18, så sier han at vi skal ikke rette blikket på de synlige ting, men på det usynlige. Altså det å ha en dimensjon som er utover det vi ser her og nå. Det som skjer her og nå. Det som skjer kanskje i min generasjon. Og det å legge til rette for framtiden. Det å legge til rette for at kanskje noen andre fullfører det som vi har påbegynt. Vi er en videreføring av det noen andre har påbegynt. Og slik så går det i generasjoner til generasjoner. Men hvis vi bare har det vi ser for øyet, så kan vi godt, fort bli distrahert. Og kanskje miste fokus, miste retning, miste drømmen. Fordi at noen ganger i det ytre så er det sånn at det er ingenting som sier at denne drømmen kommer til å bli noe av. Men det er den dimensjonen han sier der, at vi retter ikke blikket på det synlige ting, men på det usynlige. Og i 2. Korinterbrev 5-7 så sier han det at vi skal vandre i tro uten å se. Han mener jo ikke at vi skal gå i blinde, men at vi har denne indre drømmen, denne indre visjonen, dette indre kompasset som heter tro og Den hellige ånd, og Guds ord på innsiden som bare driver oss framover, og som gir oss et perspektiv midt i omstendigheter, midt i kanskje at murer står der og stenger og hindrer, og så har vi den dimensjonen i oss. Så det er Guds ord til oss. Det er akkurat det. Og jeg tenker på Hebreerbrevet, kapittel 11 òg. Der er det tre ting om tro som jeg tenkte på. Det han sier at tro er, og i tro og uten tro. Og det står der at tro er overbevisning om det en ikke ser. Denne overbevisningen, det er ikke noe du bare prøver å overbevise deg opp i tankene. Men denne overbevisningen kommer innenfra. Det er vanskelig å forklare. Det er jo sånn at vi trenger jo ikke tro for det du ser.
Det er det du ikke ser, du trenger tro for. Drømmer og visjoner som er knyttet til Guds ord og løfter, de oppfylles faktisk når vi i tro, tålmodighet og utholdenhet ikke slipper taket. Ja. Og jeg tenker også, ja, nå på slutten av siste år og også nå i romjula, så vi har hatt begravelse av to av eldre damer i menigheten. Men det som virkelig satt igjen med når jeg gikk gjennom deres livshistorie og sånn, det var den troen på Gud, og de hadde en sånn forventning til himmelen, og det som de ikke så med de fysiske øynene, men som de visste at de skulle. Og så hadde de nedlagt en sånn kjærlighet til Gud, til familien og til menigheten, til Guds menighet. Fordi at de så noe mer enn bare akkurat nå, men de så at jeg skal til mitt hjem, som jeg ikke kan se mine fysiske øyne, men her er det noen som tar over, her er det noen som skal gå videre. Og det er beundringsverdig, rett og slett, å avslutte og fullføre løpet på den måten som disse to har gjort. Men det betyr at de har drømt om dette lenge. Det var ikke en drøm de fikk på slutten av livet. Nei, helt fra ungdommen. Så har de holdt fast ved troen, følt Jesus, gjort det som de har kunnet, holdt fast ved troen og håpet. Og Hebreerbrevet der, den går jo, snakker jo veldig mye om tro, og spesielt kapittel 11 der. Og i vers 3 der i 11 så sier han det at i tro så forstår vi at det vi ser har sitt opphav i det usynlige. Altså alt begynner en plass. Det begynte med at Gud sa, og det ble. Og det kan være at Gud sier noe til deg. Kanskje du har en drøm i ditt indre som du ikke har sett bli oppfylt. Som du har tenkt, hvorfor skjedde ikke det? Da skal du bare holde fast ved den drømmen videre. Du skal la drømmene dine være knyttet sammen med bønnene dine. Skal du se at du får en drivkraft, en forventning, en motivasjon for det som ligger foran. Og det står også at uten tro, så er det umulig å behage Gud. Så det er noe som behager Gud, det er tro. Ikke bare troen på at han er til, men at han også lønner de som søker han. Og det er et sånt folk som vi skal være i 2022 i Kredokirken. Vi skal være av det folket som tror for det usynlige. Og så skal vi tro at han lønner den som søker han. Og derfor kommer vi til å fortsette å søke han. Og allerede på onsdag så begynner vi bønnedagene her. Og vi kommer til å ha åpent med påmelding for de skal være med på det. For vi ønsker å innvie oss for dette nye året og be og proklamere Guds løfter og Guds vei for det som ligger foran. Så jeg drømmer om å se flere forvandle liv. Jeg drømmer å se flere tegn og under. Jeg drømmer å se en bevegelse fra Gud i vårt land. Jeg drømmer også å se at troende reiser seg og tar sin tro på alvor, løftene på alvor, bringer Gud inn i alle situasjoner. Så drømmer jeg om at Guds rike skal vokse i oss og utbre seg rundt oss. Det er det som er drømmen for det året vi går inn i. Og jeg tenkte at vi kan be akkurat nå. Be for 2022. Og vi takker Gud for det som har vært, og så ber vi for det som komme skal. Vi takker deg, Herre, at dine tanker, de er større enn våre tanker, og dine veier, de er høyere enn våre veier. Og derfor ønsker vi ikke å begrense våre bønner til det vi forstår. Vi ønsker ikke å begrense våre drømmer til det vi selv kan oppfylle. Men vi ønsker, Herre, at du som er større enn alle ting. Du som er den største. Du er vår som sier at ingenting er umulig for deg. Det er du, Herre, som kan fylle våre drømmer. Det er du som kan svare på våre bønner. Og derfor ber vi, Herre, om at det året vi går inn i, Herre, at det skal være et år av velsignelse. Det skal være et år hvor drømmer blir oppfylt. Det skal være en år hvor vi ser at du beveger deg på en ny måte i menigheten, i våre liv, i vår nasjon. Vi ber deg om det, Far, i Jesu Kristi navn.
Vi takker deg for det året som ligger bak, Herre. Vi takker deg for din godhet. Vi takker deg for din nåde. Og så ber vi, Herre, om hjelp og støtte og ledelse i det året vi går inn i. I Jesu navn. Jesus, Fader, og vi skal også be for mennesker som kanskje er i utfordrende situasjoner. Jeg vet noen som er syke, og da skal vi som menighet nå bare forene troen vår. I Jesu Kristi navn, Herre, du som følger med på skjermen, kanskje du kan bare legge hånda på deg selv, eller på hjertet ditt, eller bare ta imot ifra Gud akkurat nå det som du trenger. Fader, i Jesu Kristi navn, så takker jeg for at du er den Guden som tilgir våre synder, fordi at Jesus døde på korset. Og jeg takker deg for at du er den som helbreder våre sykdommer, fordi at du ble piska og slått for oss, for at vi ved dine sår skulle få lege dem. Og Jesus, du er den som sto opp igjen ifra de døde, og du overvant døden for oss, for at vi skulle leve i seier over alle dødens krefter. Og derfor i Jesu Kristi navn, så tar vi som din menighet, Herre, og påkaller ditt navn over hver den som er i trøbbel, den som er lide, den som er syk, den som er går gjennom plager av ulike slag nå, i Jesu Kristi Nazarens navn. Så forkynner vi Herren Jesu Kristi navn over hver sykdom, over hver plage, over hver lidelse som ikke kommer ifra Gud, men som har sin kilde i forgjengeligheten, som har sin kilde i mørket. I Jesu Kristi navn, vi står deg imot alt mørket. I Jesu Kristi navn. Og Herre, jeg priser deg, Far, for la ditt lys, la din nåde, la din godhetskraft røre ved hver en kropp, hvert et sinn, hver en omstendighet som du hører sukke og rope fra akkurat nå, Herre. Takker og priser deg for deg, Far. Din fred som overgår all forstand skal bevare hjertet og tankene i Kristus Jesus. For større er han som bor i deg, er den ånd som er i verden. Vær derfor ved godt mot. Se, din frelser lever og kommer. Halleluja. Amen. Amen. Så da går vi inn i det nye året med tro, med forventning, og holde fast på drømmene. Og det er plass for nye drømmer. Så takker vi for at du hørte på dette ordet som er innledning dette året. Så bare heng med oss litt videre, så skal vi tilbe Gud sammen til slutt her.